Magnus, vi står på Quality Leangkollen Hotel. Vi har akkurat hatt samarbeidskickoff for våre partnere. Der har du talt til menigheten. Hva har du sagt til de sponsorene som støtter oss 2 dager før seriestart? Nei, jeg har gått gjennom hvordan ting ser ut nå. 2 dager igjen, så mye sommerfugler. Litt sommerfugler hos sponsorene og partnerne også. Så de gleder seg, så de fikk en liten pekepinn på hvordan vi står nå 2 dager før det braker løs. Hadde generalprøve mot Hønefoss her før påsken virkelig slo inn. Hva fikk vi ut av den? Jeg fikk temposjokk første 10 minuttene, først og fremst. Hønefoss, godt lag, godt drilla. Veldig bra offensiv slagkraft og ja, bra tempo i laget. Så vi fikk smake litt på det første 10. Men vi fikk også innhente oss litt i løpet av kampen. Og det synes jeg var positivt. For vi trenger å kjenne på det neste nivået. Og Hønefoss er klink i min bok. Ja, de spiller 3. divisjon, men de har et mannskap og en spillstyrke som tilsvarer øvre halvdel PostNord, så vi fikk kjent på et nivå der, så det var fint. Det betyr at vi da fikk smake litt på det før seriestart om 2 dager. Hvordan ser det ut i vår egen tropp da, før Åsia kommer på besøk? Vi ser bra ut. Vi har vel aldri hatt så få skader som vi har nå i hele vinter, og det er litt planlagt. Vi har dratt ned litt på belastningen og prøver å ha litt fresh bein nå som vi nærmer oss, så vi ser bra ut. Det er et par mann som fortsatt hangler litt, og noen som ikke er helt på full kamp enda. Noen som bare kan komme inn, men vi har en slagkraftig gjeng, så ingen unnskyldninger nå. Nå er det bare å slippe seg fri og spille god fotball. Har man en 11 klar som man jobber med allerede nå, 2 dager før kampen? 11 er klar, og det har vel så å si blitt røpt nå de siste dagene overfor gutta. Vi har hatt spillersamtaler hvor det har gått litt gjennom forventningsavklaring på hvordan folk ligger an. Men vi har tøff konkurranse i laget, og det er positivt, så gode spillere må sitte på benken, og da er vi på et bra sted. Hva er publikum på tribunen kan forvente å se da, av et Aske-lag som kicker i gang? Første kamp nå er rett i strupen på motstanderen, og det blir på en måte det som er oppskriften hjemme på FK. Vi er trygge nok for oss selv til å ha det som gameplan, nesten uansett hvem vi møter. At vi må fram i skoa, vi må angripe motstanderne. 3 kamper på en uke her. Vi skal ha cup mot Stabæk i midtuke, og så er det en ny bortekamp til helgen etterpå. Vi har tropp som tåler tett program. Troppen tåler det. Det gjør den. Vi har enkeltspillere som ikke tåler 3 kamper på en uke enda. Det er bare sånn det er. Vi må ta høyde for det, så vi ser hvem som spiller hvilke kamper. Men først nå, vi har en liten baktanke på de 2 andre kampene som kommer. Vi må jo det. Det er jobben vår. Men hovedfokus nå ligger på åsiden, og så får vi heller begynne å tenke på lørdagskveld hva vi skal gjøre mot Stabæk. Trenerteamet er også spent og gleder seg. Veldig. Vi gleder oss mest. Vi er trygge på hvor vi står, men klart det er sommerfugler og litt nerver. Og huet driver og svirrer på nettene nå. Jeg merker jo det selv. Det er ikke like god kvalitet på søvnen. Man våkner opp og tenker på Tobias Carlsen på siden og diverse. Men nei, jeg er rolig og egentlig ganske optimistisk og trygg på troppen, og det er en god følelse. Det er vel sånn det skal være når det er seriestart og våren er i lufta, selv om det er meldt snø i dag, men vi går riktig vei. Jeg har ikke tenner her nå, det var kaldt nå, så det ligger litt snøvær i lufta, så vi satser på at vi slipper det på lørdag. Kommer oss inn til kaffen igjen. Vi gjør det, takk.